Dagens episode av Chatball er sponset av Fotmob. Fotmob er den perfekte appen for alle fotballelskere der du får tilgang på alt du skulle trenge som live-oppdateringer, statistikk og de ferskeste fotballnyhetene. Følg linken i beskrivelsen for å laste ned Fotmob i dag. Yo, velkommen tilbake til Chatball, hvor vi chatter ball. Ja, Adrian, dette er Kasper, og dette er Mikael. Hallo gutter, hva skjer med dere? Hei, Gus. Hei, Gus. Det er dårlig gjort. Det er ikke så lenge siden vi snakket om at jeg lignet på TJ fra Friminutt også, når jeg hadde på caps bakfra. Ja. Du så ut som at alle barn i Friminutt bare hadde et barn sammen. Det jeg hadde sett ut som. Damn! Er ikke Gus han feite, forresten? Er ikke det han nei, som heter Gus? Nei, det er han med brunnen. Som heter Gus? Ok, jeg trodde han heter Jeg er 99,9% sikker. Okay, kan du poppe en tyggis for oss? Kan vi se? Nei, jeg kan ikke blåse tygg i skoble. Jeg klarer det ikke. Jeg klarer det ikke. Aldri klart det. Det er ikke noe true guess. Nei. Virkelig. Kontekst. Jeg skal nemlig være med, fordi jeg er så kul og populær og kjendis og sånn, så skal jeg være med i Magnus Devold sin fotballquiz-mesterskap-podcast. Og da han annonserte det, så brukte han en tegning av meg, hvor jeg lignet på en karakter fra Decent Challenge-serien, Friminutt. Så det var da altså inside-joken, som sikkert kanskje 40 av lytterne forstod, så greit å bare forklare det, følte jeg. Eller fler. Tror vi gjennomsnittlig alderen, at den gjennomsnittlige lytteren av Chatball er for ung til å ta referanser til Friminutt? Jeg tror dessverre det. Jeg tror det er en betydelig andel jeg så på en gang etter barnehagen, liksom. Det er lenge siden. Ja. Hæ? Så du ikke på Disney Channel etter barnehagen? Så da har du gått på Hey Jesse. Jeg så på barneskolen også. Men det er sånn, jeg bare, når jeg følte at det var the show, tidlig i barneskolen, sluttet barna i. Det er glad å gå videre. Jeg har ikke sett Hey Jesse, nei, det har jeg ikke sett. Men Zack & Cody selvfølgelig er jeg up to date på. Ferdig med Disney Channel der. Men i hvert fall, jeg tror jeg kommer til å vinne hele den fotballquiz-mesterskap-graf. Jeg er kjempeselvsikker. Det er du alltid. Ja, så hør på det, folkens. En fotmobb-venn også. Men, Mikael, Eid Mubarak, i dag når episoden kommer ut, er det jo Eid, ikke sant? Hei! Tirsdag? Nei. Onsdag. Ah, okay. Ja, det. Men det var nærme nok. Jeg tar imot Eid Mubarak til dere også som lytter. Ja, det blir den siste episoden hvor vi kan si det, i hvert fall, til lytterne. Ja. Så håper dere har en flott feiring, alle sammen. Det er veldig lett for meg å si, men jeg synes Ramadan hadde gått kjempefort. Ok, jeg kan heldigvis backe. Det har gått dritfort. Ja, det er bra. For det høres litt teit ut når jeg sier det. Det er teit, uansett. Jeg glemmer til å slutte å drite meg ut og tilby Mix mat hele tiden. Det gjorde jeg uka hele påsken. Jeg mange ganger som tilba mat og drikke til Mix. Det er dårlig kompis. Ja. Jeg tok det imot, bare spiste det senere. Ja, det var veldig bra. Før vi hopper i gang og prater om fotballen, så er vi nødt til å si veldig gjerne like videoen og abonner på kanalen. Og hvis du er på YouTube, apropos YouTube, det kom ut en vlogg fra vår opplevelse av Odd Haugesund, den kom ut i går. Så gjerne sjekk den ut hvis dere ikke har sett den. Og hvis dere er på en audio-plattform, vil gjerne følg. Sett på automatiske nedlastninger. Det ble så langt mellomrom, så jeg holdt på å si liker igjen. Og Mikael, hvor mange stjerner skal de gi? 5 stjerner for denne podcast-episoden. Let's fucking go. Vi er kjempenærme 1000. Er det føll som er babyhester, eller er det sånn sauer som er føll? Føll er babyhester, ja. Det er babyhester, ja. Så babyhest oss på alle sosiale plattformer. Det går ikke, Kasper. Det høres litt crazy ut. Stopp. Det høres litt crazy ut. Veldig. Vi starter med Manchester United mot Liverpool, som endte 2-2. Og etter hvert som jeg har blitt eldre, så skal det litt til at jeg blir sånn utrolig stresset av å se på fotballkamp. Men den kampen her, så stresset jeg på meg selv en hodepine. På ekte. Jeg fikk hodepine av å se på den kampen der. Fordi jeg ble så stresset. Men Liverpool, de burde jo fuckings vunnet den kampen her. Det er det ikke noe spørsmål om. Liverpool var klart best. United hadde 0 XG i første omgang. At Liverpool liksom tok med seg en solid ledelse inn i pausen, var jo liksom, med all respekt, jeg er veldig glad i Darwin Nunez, men det var i stor grad Darwin Nunez sin skyld. Szoboszlai kunne også skåret. Det var mange spillere som, Liverpool burde definitivt klart å score mer enn ett mål i første omgang. Og så når det da kommer en personlig feil, som blir utnyttet veldig bra av Bruno Fernandes når han skyter fra midtbanen, basically.
men da var det jo en personlig feil og liksom a moment of lapse in concentration som gjorde at Liverpool ble straffet for å ikke utnytte overtaket de hadde, liksom. Så var Liverpools egen skyld. Hva er poenget mitt? Man sier ofte sånn at XG kan være feil i en kamp, men sånn og utover en hel sesong så ofte gjør, på en måte, flater det seg ut, at det blir ganske riktig. Og jeg føler at Liverpool de siste kampene mot United har bare betalt tilbake den 7-0-seieren i XG. For de har nesten hatt høyere expected goals i alle de tre siste kampene etterpå, men bare klart uavgjort eller tap. For det er underpresert nesten hver gang. Nei, jeg er helt enig. Liverpool var totalt dominerende og fortjente å vinne den kampen her. På en måte, eller de burde, fortjener ble feil over. De burde ha vunnet kampen. De burde vunnet. De bare tok ikke muligheten til, men tok ikke sjansen sine, men du vinner ikke kamper heller av å ikke ta det, på en måte. Ja, til derimot tok sjansen sin. Det var ikke noen enorme store sjanser. De satt heller slutt, eller altså, skudd fra midtbanen fra Bruno, og Maino som snur av og setter han i krysset. Det er ikke i seg selv store sjanser, men jeg tar muligheten da, og det gjorde ikke Liverpool. Jeg synes at forsvaret til United hadde en veldig god kamp. Maguire hadde veldig god, Onana hadde veldig god. Kamvala i sin andre profesjonell. Jeg tweetet før den kampen begynte, så tweetet jeg at han kom til enten å ha sitt livskamp eller å ha en forferdelig dag på jobben. Og det ble jo en av de to. Han hadde jo, han spilte en helt vanvittig kamp. En enorm match. 19 år er han bare. Og utifra det her, så kan jeg se for meg at han har en stor fremtid. Det var liksom noen øyeblikk hvor jeg tenkte, oi shit, nå er han litt for varm i huet, kanskje han får et gult kort til, men det er helt naturlig når man er 19 år og spiller i en så stor match, liksom. Så jeg klandrer han ikke for det. Utrolig imponert over hans kamp. Det har vært på den ene positive med United-sesongen her, har jo vært det sånn at, ok, man spiller dritt, og det går dritt og alt mulig sånn, men eksempel, nå så starter vi mot Liverpool hjemme, og det er en 18-åring og to 19-åringer, som alle er fra akademiet liksom, i laget. Og det er jo mye vanskeligere å ikke like de spillerne, når man er fan av klubben. Det samme er det samme med Liverpool, når de vant cupen på, det er masse unge gutter plutselig på laget, så føles det som en sånn, og derfor også, med Kansa også, har jo spilt, hatt en kjempegod sesong, og dette er sånne feil som man gjør en gang, da, og som luker ut, og skjønner at, man kan ikke få mer sånn, konsekvenser av sine handlinger enn å slå en feilpassning og se ballen i mål. Det er jo ikke helt det samme for mye senere i kampen eller senere i titelresen, men det er jo litt en Gerrard-vibes da, i den hvor du både gir bort ballen og så bare med en gang er det mål imot. Jeg forhåpentligvis er ikke det er noe som kommer til å bli alt for avgjørende. Eller alt er avgjørende nå i dette tiltreset. Det er jo så jevnt at alt er avgjørende. Ja, men det jeg håper er at det ikke går for mye inn på han, for det er en veldig tøff ting å oppleve når man bare er 20 eller 21 eller hva han er på en måte. Så jeg håper at klubben tar vare på han og at man liksom sørger for at det går så bra som mulig. Da. Altså, han stengte kommentarfeltet sitt på sosiale medier og sånn. Sånt er veldig vanskelig å håndtere for alle, men særlig for en så ung person liksom, blir det veldig... Jeg kan si, det er helt fair å stenge kommentarfeltet etter sånne kamper. Altså, hvorfor skal du som 21 år ta all mulig sånn abuse på internett? Bare fordi at det selvfølgelig bare stengende kommentarfeltet. Det er ikke feil i det. Selvfølgelig. Men det kommer jo alltid masse idioter. Vi blokker jo folk hvis i kommentarfeltet. Jeg gjør det ikke, men det er ikke folk så lenge. Jeg synes du skulle vært straffet til Liverpool der, Mix. Ved første øyekast så ser det ut som at det skulle vært, straffe. Når du ser på reprisene, ser det ikke ut som at det skulle vært straffe, men det, man kan gjøre et argument for at han blir hindret av å gjøre neste handling. Ja. Så jeg tror jeg lener meg mest mot at det ikke har vært straffe. Han søker jo kontakt når han legger igjen foten sin, men igjen, Wan-Bissaka hindrer han av å gjøre neste handling innenfor 16-meteren, og det var en god mulighet, eller kunne ha blitt en god mulighet. Ja, jeg synes at det... Ja, han overspiller, og jeg kan skjønne hvis man vil kalle det filming, men det er jo fortsatt kontakt, og liksom, jeg klarer ikke å argumentere ordentlig. Det var lite kontakt, altså. Det var jeg spørs når du mener kontakten her, da. Men han søker kontakten 100%. Ja, det er ikke det. Jeg synes at det er dumt av Saka, hvordan man slenger seg inn der. Det er jo hans game, som måtte si på en sånn... Han er jo kanskje best i verden på de taklingene også, så det er på en måte også dum kritikk sånn sett, men... At du gir han sånn mulighet til å
Spillpodden, og jeg synes at at med en gang, så så jeg det sånn kjempestraffe, og så igjen da, på VAR synes jeg kanskje at det her ikke straffe, det her burde VAR gått inn og sett på. Men det, på en måte så er det, det alt vi spør om med VAR da, er jo bare at det er en precedent, at liksom, de dømmer likt hver gang, og det denne straffe, de to til Chelsea og denne Liverpool-straffen er samme, har dømt på samme vei, så kanskje det bare er det som er straffe. Ja. Hvis man blir, hvis man faller og får lite touch på veiene, så er det straffe. Men sånn som vi sa etter den Chelsea United-kampen nå, så tror jeg at hvis dommeren ikke hadde dømt straffe, tror jeg ikke VAR hadde gått inn og gjort det om til straffe heller, liksom. Så det er så vanskelig å forholde seg til. En mann som jeg tror helt ærlig spilte sitt livs dårligste kamp i den kampen her, Casemiro, var helt grusom. Det er ikke hans verste, det er ikke hans livs verste engang, det er det verste. Er det ikke? Han spankulerer, trasker, går seg en tur, hvilket noe en av de verbene du vil bruke. Det er det som passer best, for han løper ikke, han jogger ikke. Det var særlig en gang hvor Liverpool brøt og løp gjennom, liksom, hvor han blir forbiløpt på et halvt sekund, fordi han knapt nok beveger seg, liksom. Jeg synes det var helt sykt at han ikke ble byttet av i den matchen her. Det var liksom ikke et eneste sekund hvor jeg tenkte han var verdt å ha på banen. Ikke med ball, ikke uten ball. Jeg synes han var ass. Nei, jeg er helt enig, og jeg synes det er en av helsesongen at personen i fysikken hans har falt så utrolig drastisk. Og det var hans sterkeste side. Ja, low-key hvor mye løp var så veldig viktig for game hans. Ja, og så jeg synes fortsatt, og jeg tror hvorfor den har fortsatt brukeren, er at jeg fortsatt synes han er god til å lese spillet. Det er ofte sånn i høyt pressing, sånn ting hvor han står riktig, eller kan være, ja, kan lese det bra. Men nå så kan han aldri sånn, før kunne, hvis du leser spillet, så, ok, jeg må være der etterpå, ikke sant, jeg må komme meg bort dit. Men han har ikke kroppen til å komme seg dit lenger, ikke sant? Helt sånn, ærlig, han vet liksom at han har gjort en feil bare før den skjer. Det er det han har så god til, ikke sant? Det er litt som å se meg spille fotball. Liksom, ja, jeg burde være der borte nå. Helt ærlig, ja. På ekte, det var sånn jeg tenkte, der løper han som meg. Men ja, det er... Jeg synes mange som så Sam Kobe Maino, for jeg synes ikke han hadde sin livsspesielle kampanjer, men det var en kritikk som var mye, var sånn... han var veldig mye ut av posisjon. Det er sånn, ja, for man må ta posisjonen for to midtbanespillere. Da er du mye ut av posisjon, den kampen her. Men ja, jeg synes det er... den midtbanerollen har vært vanskelig for United. Eller hele midtbanen har vært vanskelig for United. En stor del av sesongen. Det er vanskelig. Jeg håper på en måte at han går til sommeren best for egentlig alle. Det er shit for han også, liksom, om... Han skal bare bli sånn, sitte på benken og sånne ting. Han må på noe spille når det er på den lønna. Ja, vi får se hva som skjer. Ja, jeg skal nå gå og sjekke kontrakten hans bare. Dette er et prime example. Damn. Dette er akkurat det samme som skjedde med Fabinho Valke. Med en gang fysikken hans falt ned, så gikk han rett hjernete. 300 000 i uka. Er det nyhet for dere? Jeg visste ikke det. Jeg visste ikke det var 3 år til fra nå. Signert Gadiam. Det var jo fiktikkverdig fra starten. Oh my days. Femårskontrakt på en 30-åring. Wow. Wow. Det var gøy. Det var jo når han var i VM, så var det jo var sånn, neste VM, så er han fortsatt på 300 000 i verset. Sorry, Mix. Det var jeg avbrøt deg veldig, men jeg måtte le. Vær så god, Mix. Fullfør, Kasper, fullfør. Jeg hadde ikke mer å si. Nei, det var deg. Det jeg prøvde å si før Adrian døde av latter. Casemiro, det som skjedde med Casemiro er det som skjedde med Fabinho. En gang beina hans gikk, så var jo det game over, fordi det var en stor del av spillet hans. Sammen med Casemiro, når beina hans går, så er det game over. Og når han ikke har muligheten til å bruke sine fysiske egenskaper til å lese spillet, så er det nesten ikke verdt å ha han på banen. Han er ikke god nok til å ha ballen i beina, eller ikke være en sånn midtbanespiller som du kan bruke for å bygge deg ut. Og han tilføyer egentlig ikke så mye mer offensivt, selv om han prøver å alltid storme boksen. Går jo overraskende mye mål, det gjør han. Ja, men... Og jeg synes i fjor også har han bedre med ballen i beina enn han har vært i år, så er det sånn rart hvordan det også har falt. Det er egentlig det som jeg synes er mer sånn overraskende.
Han hadde gått det var en gang i den kampen her, jeg husker ikke hvem det var, men det var noen som løp opp langs venstre siden, og så slo han ikke ball på første han liksom, så som han bomma på ballen nesten, Casemiro også, når han skulle slå passningen, og så kom liksom ballen så sent at momentumet til den spilleren som løp opp langs siden, husker du hvem det var? Whatever da, men han mistet liksom alt momentumet sitt. Så. Mm. Kanskje han ikke har hans personlige trener lenger, fordi i Real Madrid hadde jo han en egen trener som han som fulgte han opp hele tiden, som viste han video og viste hvordan han kunne forbedre spillet sitt, og sikkert en eller annen trener til han hadde noe på banen å gjøre med. Tipper han fortsatt har en sånn. Jeg vet ikke, men drop-offen har vært helt enorm. Så noe ja, vi snakket om han som en av årets spillere forrige sesong. Han var jo helt insane. Ja. Mm. Det er lett å både skrive om historie, men både forrige sesong var han helt crazy god. Men denne sesongen her har han vært poopy. Og så kan det også igjen da, er jo dette med, vi har snakket mye om United, om denne brommet mellom midtbanen og forsvaret og sånne ting, at når, hvis du har en midtbanespiller som de dype sanker, som er sin største svakhet, er å flytte seg over store områder, kanskje ikke få han til å være i midtbanespilleren i Premier League som skal dekke et størst mellomrom mellom angrep og forsvar. Det også er sånne ting som kanskje ikke helt funker da, som en gameplan. Det er en fin overgang over til Ten Hag, fordi det er liksom to ting jeg synes vi må prate om Ten Hag her, og den første er det jeg opplever som elendig game management. Jeg skjønner at Garnacho var sliten, at han hadde løpt mye i den kampen her, men på det tidspunktet i kampen, hvor man leder to, de ledde to enda, gjorde de ikke det, og ta Garnacho, som er det eneste som gjør at Liverpool må ligge litt tilbake, og at du skaper strekk i motstanderen, liksom, og ta han av, og sette inn på Sofyan Amrabat, for å danne verdens, historiens, verste midtbaneduo, Amrabat og Casemiro, liksom. Det blir jo ikke verre enn det. Jeg synes det var, jeg skjønner at man liksom vil bytte seg defensivt i en situasjon som det, men 100 ganger så burde du ta Mount i stedet for Amrabat. Det er da liksom sånn at du har noe i hvert fall. Jeg synes det var veldig rart, og jeg tror det var det som, eller jeg tror det var veldig bidragsytende til at Liverpool endte opp så mye rundt 16-meteren, at de fikk straffe på en måte, var at United endte opp lavere, og Liverpool kunne beleire det mer, på grunn av at det ikke var noen kontringstrussel. Men kanskje det er litt overtydding, da. Jeg synes byttene var veldig rart. Jeg synes det var flere rare bytter, jeg synes det. Men, ja, det, jeg synes ikke det er hans sterkeste side ofte. Han har en tendens til å gjøre mye rare bytter. Jeg synes at i forrige Liverpool-gam, så gjorde han mye smarte bytter, men det er på en måte hvor han tok risiko, da. Så på en måte så er dette en annen type risiko å være sånn, jeg skal putte flere defensive spillere inn, og hvis du da for å holde ledelsen, men den gangen funket det ikke da. Nei, det her blir jo det stikk motsatte da av risiko, vil jeg egentlig si. Jeg skal prøve å trygge det inn i stedet for jeg skal prøve å ta risiko offensivt på en måte. Ja, men det, altså, det slu, hvis noen kan slå feil, så er det en risiko der, ikke sant? Så det, sier, det er alle beslutninger i hele livet en risiko. Ok, greit. Jeg mener at han offret, forrige kamp så offret han defensivitet, altså defensivt spill for å gå mer offensivt, og noen ganger nå var han sånn, jeg dropper mer offensivt for å gå mer defensivt, og hadde det funket, så hadde det funket, men det funket jo ikke da. Så der for eksempel tok jeg en risiko ved å si det, og på en måte jeg påvirket deg emosjonelt, så det var en risiko av meg å si det, altså. Det er ikke feil å si at det er det, nei. Men det er jo, på fotballen da, når du skal spille et sånt spill, det er jo, du kan jo si alle valg i livet, men jeg snakker om, du, når du tar og endrer gameplanen din, så må du offre noe annet, ikke sant? Og hva du offrer er jo en risiko. Du starter på det med du mener at det er mest balansert i laget ditt, og så bytter du enten bedre eller dårligere. Ja. Ten Hag gjorde også det du klagde over, var det forrige episode du klagde over det, Kasper, med Ten Hag, og liksom snakke ut av ræva si på presskonferansen etterpå, og si på en måte sånn, sa han ikke basically vi fortjente å vinne det her, var det ikke det han sa? Han sier det hver gang. Jeg sluttet å se på en presskonferanse. Ja, det skjønner jeg godt. Jeg dropper den vitsen. Jeg dropper den vitsen. Men han snakker ut av ræva si, i hvert fall. Er vi ferdige med den matchen der, eller? Du kan si god kamp av Onana, og for øvrig fortsetter å... Jeg sa det. Jeg synes han hadde... I 2024 så har han vært dritgod. Jeg synes han er... Jeg har vært helt... Jeg har vært en av de beste spillere. Og selvfølgelig, det tar ikke vekk den starten han hadde. Han var skikkelig, skikkelig ræva i starten av den United-karrieren sin. Men... det ble så mange at han på en måte sa sånn at han er en dårlig keeper og bare spilte dårlig, og det er helt feil, men han spiller nå mye mer på nivået han spilte i Inter eller når han var god i Ajax, men også i Ajax så var han jo, han hadde plutselig en skikkelig dårlig periode, han ble sånn selvtillitsspiller,
Og nå virker som han sitter og gjør det bedre. Ja, også, du nevnte bare Maino kjapt, Kasper. Flott mål, men litt svag kamp, så jeg synes det var litt rart at han liksom skulle hylles fordi liksom, så, men ja da, det var vanskeligere for han, men dette var en av hans svakere kamper utover mål. Og så altså, var det ikke så dårlig. Spillet hans, det er bare på grunn av han har satt så høye standarder for seg selv, da. Men jeg synes han var, at dette var han var midt, men det var ikke dårligste kampen jeg har sett av han. Ja. Nei da, det var ikke grusomt. Han var ikke like dårlig som Kasemiro. Hvis en av de dårligste kampene han har spilt i Premier League som 18-åring er mot Liverpool, hvor du spiller med en spiller som ikke kan løpe ved siden av deg, og du skårer og mål med å skru opp i krysset. Hvis det er standarden din, og det er en ganske litt dårlig kamp i forhold til deg, så sier vel mer om spilleren enn det gjør om kampen. Hvis dette er en av de dårligste kampene du har sett av han, ja, så da mot Liverpool, og han skårte et mål, et så bra mål, så sier vi hvor bra han presterer alle andre kamper. Ja, det, ok, der skjønte jeg hva du mente. Helt enig. Arsenal er nå i førersetet i det titelracet her. De har betraktelig bedre målforskjell. Nå har de likt poeng med Liverpool, men de har 9 bedre pluss målforskjell. De slår Brighton 3-0 her. Har vi noe å si om kampen spesifikt? De dominerte Brighton på bortebane. Har noen andre gjort det? Jeg tror ingen andre har gjort det. Hvem andre er det som har dominert Brighton på bortebane? Denne sesongen, eller bare sånn historien? Denne sesongen, altså, nå tenkte jeg på denne sesongen her. Jeg tror ikke det har vært noen som har dominert dem på denne måten her. Jeg tror ikke de slapp inn noe XG i første gang. Nei, det var en trademark 2024 Arsenal-seier. Nå får du meg til å bla gjennom Brighton sine kamper her, da. Jeg bare, av det jeg kan huske, jeg har ikke søkt opp eller noe sånt, men... Nei, jeg beklager, dette er dårlig podcasting. Ja, ofte det. Nei, men ikke sånn dominert, det er mulig greit poeng, det har jeg tapt noen kamp på hjemmebane. Men jeg synes ikke at dette er... Det er flere ganger jeg ikke har vært på det imponert over Brighton-laget denne sesongen her. Det er det Arsenal gjør. De er, hvertfall denne sesongen her, det mest dominerende laget. Når de er på, de... Skårte bra mål, soleklær straffet til Arsenal. Det var en som sa til meg at det ikke var straffe. Og så var jeg sånn, hvordan er det ikke straffe? Det er soleklær straffe. Han var jo forbi, Jesus var jo forbi. Ja, og da feierne, det er soleklær straffe. Og så, det var tross alt en Liverpool-fan som var litt sur, men ja, likevel. Kjempebra. De ser skikkelig, skikkelig gode ut, både offensivt og spesielt defensivt. Der er de suverene i ligaen. Jeg håper jo at Arsenal vinner, både fordi jeg synes det er morsomt for ligaen, men også på det, som United-fan, så er det rekorder på andre enden som ryker hvis noen av de andre vinner, men... det er generelt morsomt for ligaen hvis jo flere lag som måtte bytte på å vinne, men jeg oppriktig har ikke peiling på hvem som vinner. Det er jeg tror kanskje at jeg synes at Liverpool har de vanskeligste kampene igjen, og at de City har er litt lettere, og at Arsenal er ganske lett, men det ene laget jeg er sikker på kommer til å tape en kamp er Arsenal borte mot Spurs. Så hvis de vinner den kampen, så vinner de i ligaen. Men jeg vet ikke om jeg er enig at Liverpool var vanskeligst kampprogram, ass. Ikke? Hvem synes du er vanskeligst kampprogram? Jeg husker ikke. Jeg føler de skal møte... Først så spiller jo alle sammen i Europa League og Champions League, men mer sannsynlig at Liverpool kommer langt. Så møter de Everton, Rival borte, West Ham borte, det er vanskelig. De møter Tottenham, som de andre også gjør, mest en Aston Villa, de møter akkurat United. Arsenal skal møte Villa, Chelsea, Tottenham og United. Det er Chelsea vanskeligere enn West Ham nå, plutselig. Denne sangen her. You never know. Jeg vil bare nevne at Trossard kjørte et Alexis Sanchez cosplay, gjorde han ikke det, Mikael? At han lekte Alexis Sanchez. Gjorde han det? På det målet, det var som et Sanchez. Det målet, stemmer målet. Ja, det var mot West Ham, det Alexis Sanchez, når han skuddfinte keeper, lad som at han skal skyte, og så bare chipper han over. De var påfallende like. Og så, apropos Trossard, så en sinnssykt bra edit på TikTok hvor de brukte audio fra Star Wars, hvor liksom Trossard var Anakin Skywalker, som liksom
Nei, det var ikke verdt å fortelle. Jeg angrer. Over til Takk. Palace Takk. Mot Manchester City, som ender 4-2 til Manchester City, så de opprettholder også sin, sitt momentum i titelkampen. De har ett poeng bak nå. Det beste som skjedde i den kampen her var etter kampen, når Jan Åge Fjørtoft intervjuet Kevin De Bruyne. Og dette her er sitat, basically. Han sa... jeg oversetter det. Jeg vet ikke om du levde da. Jeg er jo litt eldre enn deg, men da jeg var liten var det en film som het Ghostbusters, og der sa de hvem skal du ringe? Og Manchester City sier hvem skal du ringe? Og da svarer Kevin De Bruyne. For en jeg synes Fjørtoft er kjempemorsom, men for en elendig åpning på et intervju. Helt sinnssykt, sinnssykt dårlig. Det er litt sånn vanskelig, altså, det blir så kleint, for de har ikke et repertoar. Ikke sant? Det er ikke sånn at Kevin De Bruyne kjenner Fjørtoft godt. Nei. Så derfor hadde han gjort noe sånn både med Martin eller Haaland, så blir det sånn ja, nei, det er hyggelig å være en leken karen og sånn, sånn. Kommer fra Martin. Men når det blir på Kevin De Bruyne, så er det bare sånn vel, jeg har spilt her lenge, og ja, det er bra å spille god fotball og lage god kamp og hyggelig å kunne gjøre. Det blir bare så, det blir så sånn forced. Og det er det min kunne... største... Fjørtoft er veldig god. Han er egentlig veldig god i jobben sin. Mm. Men min største kritikk av han er hvor ofte jeg føler at ting er forced med han. Mm. Og ja. Ja. Men det kunne vært morsomt. Det var bare formulert litt dårlig. Men Kevin De Bruyne, viktigste brikken i den kampen her. Erling Haaland skårer igjen. Oscar Bob spiller hele. Det er Loki, kanskje det kuleste som skjer i denne matchen her, er at Oscar Bob spiller fra norsk denne. Perspektiv i hvert fall. Ja, selvsagt. Men City, nei, Palace mener jeg, sorry, de hang med i den matchen her veldig lenge, og hadde liksom en gang hvor det en kjempesjans som gikk i stolpen, og så en gang hvor de nesten klarte å ta ballen fra Stefan Ortega etter en svak tilbakespillspasning, så Palace var ikke langt unna her, altså. Nei. Absolutt. Men City gjør det City gjør best når det er knirket i rumpetid. Ja. Det er, Mikk, du bruker det begrepet så mye for tiden. Vet du, hva mener du at det betyr? Squeaky bum tie. Ja, men hva tror du det... hvilken periode av tid tror du det definerer? Det definerer Sir Alex Ferguson-tiden, gjør det ikke? Jo, men sånn, hvilken situasjon er squeaky bum tie? Når du får kniven mot strupen, så presterer du best. Ok, ja. Det er, ja, takk. Men det er brukt som om sånn, når du ikke kan droppe poeng i sånne kamper, og du bare bruker det sånn om generelt stress i kamper. Men hvorfor kolla han ut når han brukte det riktig da? Ja, jeg vet ikke, brukte det ikke feil nå. Han bare brukte sånn 6 podcaster på rad. Jeg vet, men nå har det satt seg. Akkurat, og jeg har tidligere ikke kommentert på det, jeg synes han har brukt det feil. Og så nå bare, så måtte jeg bare nevne at han... at han bruker squeaky bum tie. Jeg kan ikke huske at han har brukt det feil noen gang. Han brukte det riktig nå. Jeg kan ikke huske at han brukte det riktig nå. Det var en gang jeg skal komme tilbake og finne det. Det var en gang jeg var sånn, jeg gidder ikke, for det har vært som en meldete på han. Du bare er ute etter å ta han, du, Kasper. Det er det. Nei, hele sesongen er jeg squeaky bum tie. Det er helt feil. Det er bra. Tenk på mine egne saker. Jeg så i basketball. Jeg har ikke tenkt på mine egne saker. Jeg har mine egne bums og squeaky bum. Jeg så i basketballkamp, hvor... de brukte det begrepet helt slutten sånn, på overtime. Og det er sånn, hvor viral har det begrepet gått? Over til Chelsea, som spilte 2-2 mot Sheffield United. Dette er ganske krisemiks. Dette var dårlig. Lavere XG enn det dårligste laget. Vi var shit. La meg si det en gang til. Vi var shit. Der da. Du sendte Gattuso-presskonferansen og han sa sånn, sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Hvis han var trener for Chelsea i år, så han sagt sometimes maybe shit, sometimes maybe shit. På ekte. Og den kampen her, og det var så tydelig å se, spillerne var utslitt. Enzo Fernandes, jeg husker ikke alle statsene, men jeg tror han ble, altså de var krise, de defensive statsene var krise. Palmer også var så dødssliten ut. Hva er det Pochettino gjør? 7-2 eller tapt. Ja, og så hva er det Pochettino gjør? Nei, de får spille hele kampen, de. Ja, hvorfor ikke? En annen ting, i presskonferansen så klager han på, ja, kanskje vi har feil profiler, eller vi har ikke klart å identifisere riktige profiler. Hvorfor i helvete bruker du Gallagher som en venstre kant når vi har Sterling og Mudryk på benken? Og vi har Jackson som kan spille ut på kanten. Han velger å putte ham på venstre kant, det er du fjern! Og så han bare, vi slitter med å identifisere spillereprofiler. Hvorfor, hvordan klarer folk på Twitter å gjøre det på 5 minutter, men du har ikke klart å gjøre det etter 8 måneder?
8 måneder, og du klarer fortsatt ikke å se hva slags spilletyper du har. Hva er det du driver med? Hva er det du gjør bak kulissene sånn seriøst? Han har jo brukt Sterling og Mudrik ute på kanten mye, og det har funket dårlig det også, på en måte. Ja, men han klager over at vi har ikke riktige profiler. Du burde vite det etter 8 måneder. Etter 8 måneder, du burde vite at Mudrik er shit å gå forbi en mot en. Nå skal jeg si sånn som folk på Twitter som gjør det på 5 minutter, de lever ikke med konsekvensen av at du har feil eller ikke. På en måte, så du ser bare alle det bra, liksom. Unge gutta som Chelsea hentet, fikk jo samme Twitter-profilene og hypet veldig opp på hvor bra det her er. Og så når det går dårlig, så er det sånn, hei, vi anbefalte en annen producer. Ja. Men alle spillerne våre er gode, det er ikke det jeg sier. Det er bare, nå skal han begynne å klage på, kanskje de er feil spilleprofiler, og det er ikke det vi ønsker. Du har hatt såpass god tid, du hadde et overgangsmarked der du kunne ha endret på dette, og så har det tatt deg 4 ekstra måneder, 3 ekstra måneder å komme frem til denne konklusjonen her. Men han har ikke fått, det er problemet med hele systemet her. I mine øyne, unnskyld, nå avbryter jeg mix Chelsea-vent, men han har jo ikke, tidligere sagt, han ikke har kontroll over spilleren han får. Det er jo Bowley og de gutta over som bare har hentet masse spillere de synes er bra. Hele problemet her var jo den her avtalen Ted Bowley hadde om at han skulle bruke så mye penger over så mye kort tid for å investere i spillestallen med en gang. Og så måtte de gjøre det, fucka over fremtidlig FFP, hentet mye feil. Todd Bowley også, fy fader. Generelt bare kjørt og hentet en manager, ikke vært sånn, ok, vi skal hjelpe deg med din spillerprofil, men et manager før teknisk direktør og sånne ting, og bare satt opp klubben i helt sånn feil rekkefølge, brukt masse penger, gitt masse lange kontrakter, og det er helt fair å gi lange kontrakter, eller på en måte altså, Cole Palmer da er nå på det kanskje underbetalt, han gjør det dritbra, men han har fortsatt 61 år igjen av kontrakten sin, og nå er det sånn, han skal få dobla lønna seg, og sånn, ja. Han har 6 år igjen. Vent til han klager, vent til han krever mer, ikke bare sånn kast ut. Han har 6 år igjen av kontrakten sin. Det er helt Todd Bowley også, mer penger. Og så en annen ting med Todd Bowley, han er, jeg aner ikke hvorfor han tenkte det var smart å ansette seg selv som sportslig direktør, men han er også en grunn til at vi er her. Fordi hvem, i hvilken verden tenkte han at jeg klarer å gjøre en god jobb, jeg kan gjøre det selv. Og så blir vi bitt i rumpa, ja fy fader. Og så selvfølgelig taktikkene våre på banen er jo ass, vi i midtbanen vår, de er dødsslitne, velger å bytte dem ut, nei, de bare gjør problemene våre større. Fader han der, Jaden Bogle, så ut som tiendes høyrebekk, eller høyre vingbekk. Altså det var krise. Og så slipper vi inn på tampen, når han bytter inn, ah, nei, jeg orker ikke. På ekte, jeg synes det er deprimerende å bare se på Chelsea i år, altså. Ja, vi ser gode ut i 5 minutter, og så er vi rabba ut i 85. Ja. Du vet hvem Ted Bowley bør ansette som trener her, Adrian? En som hadde reddet det her. Steve Kerr. Steve Kerr, ja. Få inn en amerikaner. Sam Allardyce. Ja, ikke sant. Og med det så tenker jeg vi går over og ser på hvem som blir ukens spiller denne uken. Nok en gang veldig mange gode kandidater til ukens spiller. Det har vært mye spillere som har prestert bra, og dette segmentet som er sponset av Fotmob, det blir tightly contested mellom oss tre her. Nå vil du begynne, Mix. Hvem er din kandidat denne uken? Min kandidat, vi har gått over til Portugal, og jeg har valgt å ta en spiller fra Sporting Lisbon Benfica-oppgjøret, og det er Gini Katamo, som faktisk representerer Mozambik. Kult, veldig kult. Han var banens beste og fikk en 9,3 football rating. Han skårte 2 mål. Veldig sykt. Han skårte i det første minuttet, og så 91. eller andre minuttet i den kampen her. Synssykt. Han hadde en expected goals on target, som på 1,32. Veldig bra. Han hadde flest driblinger i denne kampen her, med hele 6 driblinger, som er skyhøyt. Og så hadde han også, han fikk flest frispark i denne kampen her, som tyder til at han var veldig vanskelig å håndtere, og han skapte til og med en sjanse til medspillerne sine, fra en wingback-posisjon, noe lignende. Mm, ja. Er ikke Mozambik en tidligere portugisisk koloni? Jeg tror det. Akkurat det vet jeg ikke. Og så har Mozambik topp 10 flagg i verden. Er det ikke de som har maskingevær i flagget sitt? Det er du som er flaggmannen. Jo, de har det. Du de har maskingevær i flagget. Det er helt innsett. Det er helt innsett. Ja, det er sjukt å ha maskingevær i flagget. Beklager, men... TikTok, vi har spilt inn, men ikke kommet ut enda, så vet du at Mix kan jo ikke flagg, generelt. Nei, det er sant. Og Mix, jeg tror du uttalte navnet ganske bra der, men det er interessant at du sier Sporting Lisbon på engelsk, i stedet for Sporting Lisboa eller Sporting Club de Portugal, liksom. Men det går helt fint. Kasper, hvem er det? Ellers veldig bra innført. Jeg støtter deg, Mix. Jeg synes du gjorde en god jobb. Jeg er jo den som pleier å vinne ukens spiller her, og jeg er enda mer sikker enn noen gang på å gjøre det
i dag. For jeg har valgt Mats Møller Dæhlie. Jeg holder på å si noe annet, men Mats Møller Dæhlie er det han har valgt. MMD. MMD. Han prøvde seg på 100 passninger i kampen mot HamKam. Han traff på 97 av dem. Det er skyhøyt. En annen stat å legge til det. Han var nær fotballen 111 ganger. Som betyr at nesten alt var ett touch-passninger hver gang. Han vant tilbake ballen 5 ganger. Han traff på alt, 3 av 3 taklinger han prøvde på. Han hadde en assist til målet. Som en sånn dyp midtbane-rolle i det systemet nå han spiller for Molde. Er dette bare en perfekt fotballkamp utført av han? Det er jo det. Ja. Vi driver og prater sånn, og Patrick Berg er så sinnssykt god for å spille i Eliteserien, liksom, men Loki, Mats Møller Dæhlie er ikke langt unna når han spiller samme rolle der, altså. Det, Mats Møller Dæhlie har enormt nivå, men jeg har en bedre kandidat enn deg, Kasper, og det er selveste Ghostbusteren, Kevin De Bruyne, som fikk en football rating på 9,4. 2 mål, 1 assist, 4 sjanser skapt, og dere hørte jeg sa 2 mål, expected goals, 0,09. Og det er jo et ganske godt tegn på at målene var pene. Det var flotte mål, begge to. Men det som gjør det ekstra flott i min bok, de målene, er hvor effortless han gjør det, på en måte. Det er bare sånn med kroppen, og så curler han den, liksom. Fantastisk spiller, og det er han som gjør at det vinner den kampen her, for det var en kamp de sleit litt, liksom. For meg, det er ikke noe diskusjon engang om at KDB fortjener å vinne den her. Spilleren min gjorde det i et toppoppgjør. Det er bare Norge sitt svar på KDB. Spilleren min gjorde det i et toppoppgjør. To lag som kjemper om titlen. Ja, men jeg synes min er ganske klar. KDB min er klar. Den her. Hæ? Jeg synes din er crazy. Let's go. Gratulerer til Kevin De Bruyne med å vinne ukens spiller. Og tusen takk til Fotmob for å sponsre dette segmentet. Dere kan laste ned Fotmob med linken i beskrivelsen, folkens. Verdens beste fotballapp, spør du meg personlig. Bruker den hver dag. Meg også, by far. Ja. Tusen takk til Fotmob for å sponsre dette segmentet. Og der er vi tilbake med resten av Premier League-kampene. Er det noen av de vi ikke har pratet om enda som dere vil prate om konkret? Villa Brentford var en fire kamp. Ja. Det var en fire kamp. Ja. Hadde Watkins med 2 scoringer. Brentford hentet seg tilbake. De burde kanskje hatt en sjanse helt på tampen, men dommer blåser av. For frispark, eller hva enn det er. Det var mye greier som skjedde i denne kampen her. Han, Morgan Rogers, liker skikkelig godt. Det lille jeg har sett av han også. Jeg synes han virker skikkelig god. Han er fra City. Er han på lån, eller har de kjøpt han? Eller er det bare som... Jeg tror kjøpt. Jeg er ikke sikker. Det er det. Kjøpte han for noen år siden, kanskje. Så ungtalent. Han liker jeg. Det var utrolig viktig poeng også, men for Brentford, som holder seg utenfor nedrykk, men burde kunne vunnet det. Kult med sånn comeback, generelt. Villa Park har falt, ass. Det er ikke «It's not where it was». Nei, det er ikke et fortress lenger. Og apropos Villa, nå er de likt poeng med Tottenham, 60, men med en kamp mindre spilt. Så tror vi Villa klarer fjerdeplass nå? Det er begge skal møte toppklubbene, det er hvem som gjør det best mot de egentlig, Loki. Jeg tror ikke det, jeg tror Villa kommer på femteplass fordi de gjør det dårlig mot lag som Brentford. Ja, kanskje det, enig. Ja, jeg kan se den. Jeg sier Tottenham fjerdeplass, ja. Jeg tror de får Champions League likevel, for jeg tror de klarer å vinne Conference League, og da kommer det være så mange poeng til England. At de definitivt. Definitivt. Ellers, Tottenham slo Nottingham Forest 3-1. Det er et komplett Tottenham-performance. Altså. Jeg skjønner så hva de prøver på. Jeg liker det laget her skikkelig, skikkelig godt. Og det er så mange sånn unge, kule profiler i det laget også. Og hver gang jeg ser noen rykter eller spillere ut etter, så er det fortsatt sånn unge, lovende, kule profiler de prøver seg på, og jeg tror de bare kommer til å ta nye steg neste sesong, altså. Jeg synes de er skikkelig, skikkelig gode. Mm. Og jeg vil si om kampen her, Chris Wood sin bom, han hadde et bra mål, men den bommen han hadde, er et av de beste treffene i stangen jeg har sett der i mitt liv. Ja. Han står så nærme stangen, og han treffer en stå som bare flyr av gårde. Insane bom. He hit the woodwork. Boy, he made the woodwork. He made the woodwork. Ja, treverket, de måtte jobbe. De måtte på jobb. He made the woodwork. Everton slo Burnley 1-0. Men hovedtingen å prate om Everton her er en nyhet som kom ut rett før vi begynte å spille inn. Kasper?
Everton spilte uavgjort. De fikk 2 minuspoeng, så derfor valg ble ikke 3 poeng seier. Det basically ja. Det som... De fikk den samme etterforskningen som Nottingham Forest har hatt. Dette er, dette er mulig for noe feil, for det litt komplisert, jeg skjønner ikke helt. Og det Everton var først undersøkt på det finansielle brudd over 10-årsperiode, hvor det ble dømt til først 10 poeng, som ble til 6 poeng. Og så denne her sånn 3-årssyklusene, som de også dere sjekker opp på. Der mente de at Nottingham Forest og Everton hadde brukt for mye penger, hvor Nottingham Forest fikk 4 minuspoeng, og Everton fikk 2 minuspoeng. Og så kan de anke i løpet av en uke, Nottingham Forest anka vel, og så kommer det ta lengre tid, men de har også anka på den 6-poeng-straffen sin, så det også kan bli, eller det som ja, kan bli fortsatt mer eller mindre. Ja, det kan, det, risken med å anke er jo at man også kan, at de man anker til sier, nei, denne straffen var ikke streng nok, og så får man mer straff. Ja, så hvem vet. Men jeg tipper at det kommer til å lande på rundt totalt 8, da, ligger vel på nå i minuspoeng. Og nå spiller de shit. Det er dårlig nå. De startet sesongen skikkelig dårlig. Det var jo da du og jeg var sånn, de her rykkerne. Ja. Og så begynte å spille ganske bra. Og nå er de tilbake til å spille ganske shit. Ja, men de vant da, mot Burnley. Det er ikke, mot 11-banns Burnley til og med. Og det er ikke bare, nei, det var ikke det. Det var 10-banns Burnley jeg tar tilbake. Det var forrige gang de fikk rødt. Jeg skulle ta en vits mot Chelsea, men så kom jeg på at de fikk rødt kort i kampen her også. Der er det å skje. Ja. Men de vant i hvert fall niks. Men med de minuspoengene Everton har i dette øyeblikket, så har de 27 poeng. Forest har 25, og Luton har 25. Og så Burnley og Sheffield United såpass langt unna at begge de to er nok garantert å rykke ned at this point. Men det blir jo da mellom de tre, da, på en måte, og kanskje Brentford er med i den krigen også, om å havne på 18. plass. Og Luton er det jeg håper mest holder seg. Ja. Ja, på Everton. Ja, det skjønner jeg. Nei, Luton har jeg så... Det har vært så gøy om de holdt seg. Det har vært så kjipt om de forsvant da. For jeg tror på en måte at... De har en del sånne kule profiler som jeg da tror stikker. Men samtidig, hele samtalen om Luton før sangen her, var jo sånn at det bare hadde gitt opp å holde seg oppe, at de bare bygde et championship superteam. Så hvem vet, kanskje de klarer å komme seg opp igjen. Ja, jeg vil tro det, altså. Og bare sånn... Jeg føler at jeg ikke har kommunisert det godt nok. Jeg liker Everton veldig godt, så sånn, sett bort ifra veddemålet vårt, så håper jeg Everton holder seg. Ja, ja. Men på grunn av veddemålet så håper jeg de går ned. Men jeg blir ikke mad hvis de går ned. Hvis jeg måtte velge en klubb til rykkene, som er dårlig gjort da, men... Nottingham Forest, eller... Nottingham Forest eller Brentford er litt... Nottingham Forest håper jeg da rykker frem. Ganske mange kule spillere der. Jeg har Brentford. Jeg tror han har gått... Du sa Brentford ned? Ja, eller Everton da, på grunn av veddemålet, men sånn isolert sett så Brentford av de som er i den krigen om 18. plassen der nå. Med all respekt til Christopher Ayer. Jeg føler så for Everton de rykkerne, fordi de har ikke bra økonomisk. Nei, det blir for laut å åpne en ny stadion i Championship. Ellers i Premier League, West Ham slo Wolves, Luton slo Bournemouth, og Newcastle slo West Ham. Nå å si om de, eller skal vi gå videre til Eliteserien? La oss gå videre til Eliteserien da. Ja, den første kampen jeg har lyst til å prate om her er den siste kampen som ble spilt. Det var seinkampen på søndag, og det var mellom Brann og Fredrikstad. Hvor det føltes som... Antifotball! Det her er ikke fotball! Det føltes som verdensrekord i halvutid. Men det var verdensrekord i halvutid. Hver eneste duell, hver eneste situasjon så la det seg ned av det vondt, på en måte. Det var frustrerende å se på. Til og med Allsaker sa jo, å, dette her begynner å bli parodi. Og liksom til og med han blir irritert og lei av å se på det, på en måte. Da sier det litt, da. For det var ekstremt. Men sånn er fotball, på en måte. Det var jo liksom en José Mourinho-performance av Fredrikstad. De fortjente å vinne, på tross av at de liksom spilte stygt, eller hva du, ufotballsk, eller hva du vil kalle det. Så var det bra performance av Fredrikstad, og jeg har litt gitt Luton cred mange ganger i Premier League denne sesongen for å spille bra ut fra forutsetningene, og jeg synes man kan si det samme om Fredrikstad her, da, at de liksom klarer å slå det laget som vi alle hadde på tredjeplass, slå dem på bortebane, det er jo helt insane. Det er jo et helt utrolig resultat. Det er jo også, jeg skjønner veldig godt Brann-supportere, fordi de har jo mer som sagt sånn, nei, vi er i gullkampen, mer enn bare den her låste topp tre, og så startet de jo utrolig godt mot Tromsø, og da også satt de jo fotballekstra og bare sånn, er dette
Brann som melder seg inn i gullkampen, liksom. Og når da på nå skal vi på Brannstadion, nå er første hjemmekamp for sesongen. Nå skal vi vise hva vi har lagd da, nå skal vi banke nyoppbygd til Fredrikstad. Og så er det bare drøying og innkast og tull og defensiv fotball og tap. Det er jo kjipt, ja. Men et av lagene hadde en gameplan som funket, og det laget vant. Ja, helt enig. En enorm match av han, karen her, som jo har... det er nok mange som syns at du, Mikael, har en uvanlig måte å skrive Mikael på, men han her som heter M-I-K-K-J-A-L, det er jo enda... Det er i hvert fall en uvanlig måte å skrive på. Det er jo unormalt. Men Mikael, eller hvordan man uttaler navnet hans da, Thomasen, jeg kjenner jo ikke til han sånn supergodt fra før, men liksom det jeg har sett han, så virker han som en utrolig bra trener. Som kan liksom ta enda flere steg etter hvert, bare 48 år, så, som jo er relativt lite i trenerår. Så liksom, han virker som en veldig smart mann, en fotballsmart mann. Nå må vi også si at hadde den kampen blitt spilt flere ganger, la oss si 10 ganger, så hadde Brann vunnet de aller fleste gangene. De var jo suverent best. Men igjen, som dere nevner, Fredrikstad hadde en gameplan, visste hva som måtte til, utførte det jævlig bra, hentet alle 3 poeng. Jeg vil si at hvis de hadde spilt 10 ganger, så hadde de vunnet 7. Jeg synes ikke de var så gode at de hadde vunnet 9 av 10. Jeg synes de var suverent best. Jeg synes også at Brann burde gjort det bedre. Ikke sant? De burde klart å score mål på det Fredrikstad-laget her. Hvis du skal vinne Eliteserien, så kan du ikke bare sånn, i det sekundet noen ikke spiller på dine premisser, si, det her er ikke fotball sånn som jeg liker det. Jeg tar en moralsk seier. Jeg tar en moralske 3 poeng for den seieren her. Ikke sant? Du må faktisk vinne kampen, og det jeg synes ikke de skulle bli godt nok. Ikke å vinne. Ikke du skal vinne ligaen. Så jeg det var ikke en imponerende kamp for Brann heller. Jeg vil ikke si at det var en sånn kamp som de bare sånn... Det var ikke Celtic Barcelona, hvor Celtic vant med 80% ballbesittelse eller noe. Det var en kamp hvor Brann var best og dominerte, men det skal de jo nå, og Fredrikstad fikk til det de ønsket å få til. Helt enig. Vil dere høre den sykeste staten herfra? Nøyaktige passninger. Brann 605, 85% av passningene deres var vellykte. Fredrikstad 78 vellykte passninger, som var 40% av det totale. De traff på 40% av passningene sine. Det er lavt, altså. Det er lavt. Men det er effektiv fotball. Virkelig. Det er jo Mats Møller Deilig og flere passninger enn hele Fredrikstad-laget. Og med flere to spare. Det er en bra step. Men apropos Mats Møller Deilig, så blir jo liksom dette resultatet, det ser jo litt bedre ut når man kommer på at det var jo liksom Molde som skårte 2 mål der. Ja, godt poeng. Kjempebra mål å spille Molde, egentlig. Bra kamp. Men det er ikke så vanlig å ha... Det er liksom vanlig å være oppkalt etter et sted. Men jeg vet ikke om det er noen som... Det er ikke så vanlig å ha så store byer som etternavn, som Stian Strei Molde. Det er ingen som heter Oslo, det er ingen som heter Trondheim. Liksom. Er Molde den største byen som noen har som etternavn i Norge? I Norge er det sikkert noen som har London eller Paris eller noe. Nei, men norske byer. Norge, norske byen. Ja, norske byer. Jeg kan ikke huske å ha hørt noen som har... Jeg har aldri hørt noen som heter Bodø. Molde er jo større enn Bodø. Kristiansand er veldig nærme, da. Det er mange som har Kristiansand. Kristiansand. Kristiansen, du tenker da, det er tankeprosessen som jobber i hodet her. Du er helt sikkert helt rett, Adrian, bra jobba. Kan hende noen heter Sandnes, det kan jeg se for meg at det er et ekte etternavn. Er dere enig? At noen kan hende det er noen i Norge som heter Sandnes. Og kanskje Sandnes er større enn Molde, jeg tror det. I don't know, who cares. I hvert fall, et godt resultat for, det er mulig noen heter Bergen. Det er ikke helt usannsynlig at noen heter Bergen. Og jeg er faktisk enig. Skal jeg søke på SSB? Nei, vi dropper det. Hvis du kjenner noen som heter Bergen... Jeg søker på SSB. Ellers i Elitserien så var det Glimt Viking 1-0 til Glimt. Glimt er veldig gode. Det er liksom... Man ser den forskjellen mellom de beste og de nest beste der, men det var ikke sånn. Det var ikke dominans, selvsagt. Men de er klart det beste laget i matchen. Jep. Vinner da, hva var det? Heading av Ulrik Saltnes. Ja. For så vidt bra stupheading. Ja. Så som forventet egentlig den matchen her. Har du funnet ut, Kasper? Nei, men jeg fant ut at Kasper har blitt det femte mest populære landet i Norge. La meg sjekke. Ikke rart, vi har så mange Kasperer.
Ja, det har gått opp. Men det er vel 24 har Bergen som sitt etternavn i Norge. Wow. Kan du sjekke om noen heter Oslo? Ja, hvis noen det. Faktisk heter Oslo, så hadde det vært... Jeg har hørt om folk i USA. Fire har Oslo som sitt etternavn. Wow. Så, Adrian, du gikk bare vi kaller for en smell. Ja, jeg gjorde det, Men hvis noen som hører på heter Oslo til etternavn, veldig gjerne ta kontakt. Nei, det trenger det. Det må være en av dere. Molde er 262 personer. Ok. Så hvis du ganger befolkningstall med antall personer som har det som etternavn, så kan det hende Molde leder. Mens Sandnes, som du sa, er 2731 personer som har det som etternavn sitt. Da var det litt kredd for den da. Det var imponerende. Okay. Hva er den største byen som ikke har... Nå er jeg noen etter Trondheim til etternavn. Jeg nekter å tro at noen etter Trondheim til etternavn. Det er det verste etternavnet i så fall. Det blir Ålesund. Stavanger. Stavanger har ikke. 12 personer har Trondheim sitt etternavn. Fuck you, Adrian. Stavanger. Jeg tror ikke noen er Stavanger. Stavanger. Det er duke. Stavanger. Er det ingen som har mixvinner etter han leken? Gratulerer, Mix. Gratulerer. W's in the chat. W's in the chat. Det er bra. Elite. Navnålet. Ellers så ikke noe Olsen mener heller som min var heller også riktig. Men Stavanger er større enn Olsen. Det er helt riktig. Så han vant leken. Ellers i Elitserien, for å gå tilbake til fotballen, så Strømsgodset slo Rosenborg. Jeg begynner å liksom bli usikker på den tabelltipset mitt. Du satt dem høyt. Jeg satt dem høyt. Men, det er tidlig. Det går to kamper. Vi skal ikke avskrive dem helt ennå. Men de spiller ikke bra fotball. De gjør ikke det. Og er Sverre Nypan spiss? Skal vi skrive av den en gang? Jeg tror det, men på en måte... Ole Sæter er kanskje enda bedre fra benken enn han er når han starter, på en måte. Han er liksom en person som det passer veldig bra å bytte inn. Men jeg er enig. Jeg synes det er litt... Passer med image. Ja, det gjør det. Hva var galt med han egentlig? Hvorfor spilte ikke han? Hadde han... Ole Sæter? Ja, spilte han. Han hadde sikkert drunka for mye, så han klarte ikke å løpe. Ja, han hadde brannskader. Ja. Sarpsborg tapte hjemme mot Odd. Fani Litaveldi, friend of the show, skårte i den kampen her, og André Hansen redda en straffe med lungene, så det ut som, eller liksom, han ble truffet, og så fikk han helt sinnssykt vondt, han klarte ikke å stå oppreist etterpå, liksom, så jeg lurer på hva som faktisk skjedde der, hva han redda med, det så litt rart ut i hvert fall. Ingen har tatt vekk pusten fra André Hansen på den måten, siden han så kopene til Adrian. Takk, Kasper, den likte jeg, tusen takk. Et kjedelig nedrykkskampresultat, KBK 1-1 KFUM. Det hadde jo liksom vært veldig positivt for begge de å ta 3 poeng der, mens å ta 1 poeng føles sikkert litt dumt. I hvert fall for KBK som er på hjemmebane da. Er det den mest dramatiske overtiden av første omgang i norsk fotball noen gang? Hva da, KBK og KFA? Ja. Det spørs hva du mener med dramatisk. Du skal ha 2 mål på overtid i første omgang noen gang. Ja da, men det spørs hva du mener med dramatisk. Når Karl-Erik Torp fikk hjerteinfarkt for eksempel, så var det på overtiden, og jeg vil si det var ganske dramatisk. Ok, hvis du skal vride på den måten der. Wow. Det var overtid den første gang. Ja, nei, det var på overtid den andre omgang. Ja, men det var skjønner poenget mitt. Du bare tok opp Karl-Erik Torp uten poeng. Å, jeg sa det første omgang. Du sa bare overtid. Han sa det veldig tydelig første omgang. Jeg sa tydelig første omgang. Okay, my bad. Men grunnen til at jeg vet at Karl-Erik Torp sin situasjon skjedde på overtid, var fordi jeg ble litt sånn nysgjerrig på i den Brann-Fredrikstad-kampen om det var rekord for antall tilleggsminutter. Så da gikk jeg og sjekket litt rundt, og ifølge kampreferatet fra den kampen, så var det bare 4 minutters tilleggstid i den kampen, men jeg fant ingenting fra den Dagfinn Enøly-kampen. Da fant jeg ikke hvor mye tilleggsminutter det var i den, det kan hende var. Det var ikke så mye da. De havna bare totalt, jeg tror 8 eller noe. Ja, så det var ikke så mye. For det var 14 nei. I Brann Fredrikstad, det nevnte vi ikke, men det var veldig, veldig mye. Ellers i Elitserien, Molde slo HamKam bare 1-0. Det var en enorm sjanse som de bommet på i den kampen her, men de får med seg 3 poeng. Haugesund tapte 0-2 mot Lillestrøm. Og var det alle kampene? Sandefjord, Tromsø spilles på er en kamp som er utsatt av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor den ikke ble spilt denne helgen. Vet dere? Jeg fikk ikke med meg. Nei, den er flyttet til 3. juli. Så midt i EM. Ja. Så jævlig, forhåpentlig. Men det er jo, jeg vil jo si at Obelismkampen er jo det at et lag som plutselig veldig mange begynte å
avskrive etter en første serierunde, og så spiller en bra kamp andre serierunde. Det er jo selvfølgelig, når man, her vi skal snakke om kampene som skjer og podcast og lagene hver uke, så er det lett å både dra masse linjer i sanden, men hva som skjer etter de første fem serierundene har egentlig ikke, det er bare på en sånn, ting bare faller på plass, og så begynner egentlig sesongen som etter det. Ja. Det er en gravmaskin eller sånn utenfor, så jeg håper ikke dere hører det, folkens. Beklager hvis dere hører det videre fra Elitserien, eller er det noe Obos eller noe sånt vi må prate om nå, Mix? Du er jo lower league-eksperten. Er det noe som har skjedd? Raufoss, Vålerenga, der skjedde noe greier. Ja. Jeg fikk ikke 100% med meg alt sammen, men Raufoss-fansen var irritert over Vålerenga-fansen, fordi de har tatt med seg noe tifo. Det som startet det var at Vålerenga-fansen, eller ja, Vålerenga-fansen, de stjal et banner fra Raufoss-fansen før kamp, som jo er veldig, veldig teit, er det lov å si? Liksom, det er ikke all verden som folk som ulovlig. Tar seg banner på Raufoss. Det er lov å si. Ja, det er det også. Men liksom, mot Vålerenga sin fangruppering, selv om det er en bortkamp, blir jo så dominante mot Raufoss sin fangruppering, på en måte, så blir liksom, det blir liksom sånn kicking down da, med all respekt til Raufoss, så blir det liksom sånn ovenfra nedholdning, som det gjør det ekstra teit da, synes jeg. Og så er det liksom sånn, når dere gjør sånn der, se hvor stor Vålerenga er, selv i Obos, så får vi mer dekningen på den enn de fleste andre klubber. Det er sånn, jo, men kanskje også litt for dere stjeler fra Raufoss, altså er det liksom overskriften dere har lyst på? Ja, det er jo, det var heldigvis bare en liten gjeng da, det er jo ikke representativt for fansen som en helhet, men jeg synes det var veldig, veldig teit. Skal vi gå over til en helt sinnssyk kamp? Åja, hva skulle du si, Kasper? Jo, nå avbryter jeg helt. Jeg skulle bare si at ingen har vunnet to kamper på to serierunder i Obos, så det er jo en helt åpen liga. Ja, det er et godt poeng. Det jeg ville poeng gå over til... Avbryte. Nei, så, kan jeg ta den nå? Ja, det kan jeg. Ja. Ajax gikk på sitt største tap noensinne. Gud, altså, tenk på det. De tapte 6-0 mot Feyenoord her. Og det som gjør det sykt er at... For de har tapt 6-0 to ganger før. Den ene var i 48-49-sesongen i distriktsligaen mot HSV Ado, og den andre gangen var i 49-50-sesongen i Championship mot SV Limburgia. Og jeg vet ikke hva disse ligaene betyr, jeg antar at dette var før Eredivisie ble en nasjonal liga, at det var mens det fortsatt var sånn distriktsliga i stedet for en hel nasjonal liga. Så det betyr jo at siden fotball ble det det er i Nederland i dag, så er dette det verste tapet til Ajax ever. Pinlig. Pinlig. Forrige gang de tapte med 5 mål eller mer i serien var på 60-tallet, så det er liksom, det er veldig få levende Ajax-fans som har opplevd noe i nærheten av det her, så det må være en veldig uvant følelse for dem å liksom bli demolished, og ikke minst av erkerivalene sine. Det gjør de jo 100 ganger verre. De redda jo inn sesongen sin litt den siste tiden, siste månedene, og så går de tilbake til å være duki, ren duki. De ble pisset på. Virkelig. Og det var deres egen skyld, mange av baklengsen også, sånn de individuelle feil og sånn. Det var liksom, det var helt grufullt. Og Ajax, nei, Feyenoord fikk et mål annullert også, for også på en måte, det var nesten 7-0 på en måte, og det var mye nærmere 7-0, 8-0, 9-0 enn 6-1 på en måte. Det er nok kanskje den dårligste kampen i Ajax ever. Det tror jeg folk vil si, altså. Ja. Men de er i shit form. Altså, momentum chart ser ikke bra ut. Oi. Så jeg tror Henderson ikke spiller den kampen her, men bare sånn siden da cirka, så har de vært, nå sier jeg ikke det er hans feil, det er ikke poenget mitt i det hele tatt, men bare sånn siden rundt da, så tror jeg de har to seier i ligaen, røkket ut av, holdt på å rykke mot Bodø/Glimt i Europa League, røkket ut med Aston Villa, spiller bare gjort, men masse klubber burde slått egentlig, og ja, de tappte 4-0 mot Aston Villa for sånn 2 uker siden, så det er ikke sånn at ikke helt ut av systemet deres å tape mye. Nei. Og Sivert Mansverk spiller hele denne kampen. Jeg så på den, dette var second screen min, når jeg så på det. Jeg fulgte ikke supernøye med på den kampen her, men jeg tror ikke han liksom var noe negativt involvert personlig. Sorry. Men allikevel en kjip opplevelse for han da. Men, jeg anbefaler alle sammen, gå inn på Footmob, og så ser dere på momentum-charten. Den er crazy. Det er 1, 2, 3, 4, 5. Sånne 5 momentumer Ajax
hadde på sin side. Ja, og nesten hele veien så ligger Feyenoord på toppen, eller liksom, ja. det er et 5 minutter strekke hvor de er så høyt som det går an, og det er sykt. Ha maksimalt momentum i 5 minutter i strekk, det vet jeg ikke om jeg har sett før. Det er helt vanvittig. En annen stor si kamp... Ja, kjør på gassen, sorry. Jeg skulle bare si at det var synd at vår mann, Jarl Hato, hadde en horror-kamp. Ja, friend of the show. Å, Mikael, nå når du tok deg på headsetet, kan jeg spørre deg om ting som jeg har tenkt på før? Hva? Hvorfor har du ikke tatt av de plastfilmene på siden? Jeg er helt ærlig, jeg aner ikke. Du vet, du kan ta av den plassen, ikke sant? Den er bare ja, der for... Ja, jeg bare har ikke gitt å gjøre det. Nei, skjønner. Skal jeg gjøre det for deg? Skal jeg gjøre det for deg? Skal du nå live på podden? Ja, kan du gjøre det nå? Kan du gjøre det nå? Oi, oi, oi. Dette er først og fremst for videoseerne, ikke for audio-lytterne, kjenner jeg. Hei, vær så god. Gratulerer. Ny mann, ny podd. Ny podd. Det er ganske lenge, har du ikke det, Miks? 3-4 måneder i hvert fall. Ja. Ja, så. Du kjøpte, jeg husker du kjøpte dem for å snakke på podden om hva sånn her. Nå er at du var uten ledning, og du føler seg fritt. Ja, på uten ekte ledning, tidens investering. Det var også en annen syk kamp denne helgen. En historisk kamp i den spanske cupfinalen, hvor Athletic Bilbao vant sitt første trofé siden 80-tallet. Jeg tror det var nøyaktig 40 år, siden forrige trofé. Og alle har jo lyst til å vinne troféer og alt det der, men det blir ekstra spesielt når Athletic Bilbao gjør det, fordi det er så mye vanskeligere for dem å gjøre det i denne moderne verden, liksom, når de bare har spillere fra lokale spillere, liksom, så blir det noe helt annet, og du så hvor spesielt det var for alle de spillerne. Det betyr mer og sånn, det er litt cringe å si, men det var mye større for dem enn for noen andre, liksom. Når Atletico Bilbao, som har en regel i kubben at de kun har baskere. Spillere fra Baskerland, ja. Ja, spillere fra Baskerland, er det en som kan spille for dem, da er det lov å si at det betyr mer enn ja. At Liverpool sier vår titel betyr mer enn Citizen, for vi brukte 100 mil mindre. Det er et bedre argument, hvertfall. Men egentlig veldig forfriskende at det ikke var Real, Barcelona, Atletico Madrid, ingen var i nærheten. Det var, begge lagene var sånn, det blir gøy uansett hvem som vinner. Om Mallorca vinner, så er det dritfett. Ja, det var mange nordmenn som hadde blitt glad da, hvertfall, hvis man hørte det. Mange feriehus som hadde gjort det bra. Jep. Men det fineste i den kampen her, det var å se Williams-gutta etterpå. Tenk, nå har vi allerede pratet om hvor spesielt det er med denne klubben, men tenk å i tillegg gjøre det med broren din, liksom. Det er, jeg kan ikke se for meg noe kulere i hele verden, liksom. Det høres som det kuleste ever. Og jeg tror at Nico fort drar fra Athletic, fordi de har helt sinnssykt mange søsken. Det er, søk opp familiebildet. Jeg sverger, de er 11 barn eller noe sånt i den familien. Så da skjønner jeg, hvis Nico Williams føler han bør dra fra Athletic Bilbao for å tjene litt mer penger, når de har så sinnssykt mange familiemedlemmer. Tjener jo greit, Inaki, ja, nei, også. I know. Men det var først og fremst humor. Men jeg tror, uansett da, som på ekte, at han kommer til å forlate klubben etter hvert, liksom, for han er såpass god. Det er nesten ingen begrensning på hvilke internasjonale klubber han kan gå til, og derfor gjør det ekstra kult at de to kunne oppleve det sammen her nå da, før han mest sannsynlig drar enten denne sommeren eller neste sommer, eller liksom vanskelig å se for meg at han blir der like lenge som Inaki har blitt. Argumentet imot der er jo at broren har blitt der, og han også hadde vært mye interesse om, ikke like mye nå, men på det like mye, gå tilbake til 6-7 år da, så var det, han var ganske hype av da også. Ikke like men mye. Ikke på, nei, jeg sier ikke at det er likt, men altså, han har vært mye linka vekk. Ja, og så det er kanskje argumentet på at han kanskje blir, men jeg tror også at Nico ender opp med å dra her. Ja, og så en annen kul ting, apropos spillere som har blitt linket bort før, Iker Muniain, som har vært utrolig lojal til den klubben her, unner han virkelig å få være kaptein og løfte trofé, liksom. Det må være utrolig spesielt for han. Han begynner jo nærmest av slutten av karrieren, og han er 31, noen år igjen da, men fortsatt kult, en spiller som også har vært der kjempelenge. Noe mer å si om den kampen? Nei, vi har en kjempebra sesong. Det skal bare sies at Atletico Bilbao er jo så avhengig at spillere er lojale mot dem. Det er veldig vanskelig å selge spillere. Ja. I Bundesliga så er det egentlig ferdig nå. Det er 6 kamper igjen. Leverkusen ledende med 13 poeng.
så de må ha to, Leverkusen må ha to poeng til resten av sesongen for å være garantert å vinne. Det er ganske... Så basically vi, neste match. De kommer til å vinne neste match, liksom, eller Bayern kommer til å tape. Fordi det som skjer der er at Bayern München taper mot Heidenheim. De taper mot long Heidenheim. Long ball tactics. Mot long ball tactics. Resultat. Yep. Hadde Bayern vunnet denne kampen her 8-0, så hadde det vært sånn, ser jeg som skjer, The Farmer League. Liksom. Ja. Men så gjør det ikke det. Da er det bare pinlig. Virkelig. Kan jeg, det. Kan jeg si noe kontrasielt, som jeg mener at det blir sagt i god mening? For jeg synes, tror den spilleren her har en god sjanse for å vinne gullballen på sin karriere. Men til tider, når jeg setter på Bayern denne sesongen her, så synes jeg at Musiala stokker opp mye i angrepet til Bayern München. At han til tider prøver veldig mye, og han prøver å gjøre så mye at det gjør at mindre blir gjort, hvis det er noe mening. Ja, han forstyrrer flyten. Han forstyrrer flyten, i hvert fall i et system som Thomas Tuchel. For da er, hvis han spiller sentralt der, så er det egentlig mer passning du klarer å spille og rommene du klarer å ta som er viktigere som han spiller, men han skal altså drible seg gjennom, og det bak Kane også synes jeg funker bra, og så synes jeg heller ikke han er hvis de har gode hvis på kontering så er på at du skal ha liksom han eller Sané være på en måte personen som du går for det, men han stopper for mye opp og skal på en måte drible personen i stedet for å ta det på fart eller noe annet, og igjen, dette er en utrolig god spiller, utrolig ungt låntalent, men jeg tenkte over det når jeg så han på Tyskland, hvor de flyttet han ut på vingen for at Virk skulle være mer sentral, så ble jeg sånn, jeg synes han gjør mye, han passer mye bedre inn der egentlig, for det er det systemet da, at han da klarer at han får mer brukt sine en-mot-en-ferdigheter om å gå over mannen og gi ballen videre mye bedre enn i midten av banen, for at hvis du går over mannen så er det fortsatt midt i banen foran 16-meteren, du har ikke plutselig rom, og jeg ikke det er hans feil heller, det er bare sånn at jeg synes han, ja, at det ble et problem for Bayern. Og i tillegg med Kane, så er ikke den spissen bak du heller klarer å gjøre det med. Det er bare sånn en clash med ideer. Ja, det er en brandfakkel, altså, men jeg skjønner veldig godt poenget ditt. Mix, har du en rebuttal som en Musiala-fanboy? Jeg skjønner hva du mener. Til tider så kan han være litt frustrerende når han prøver på ekstra, men når du har såpass mye talent og du er så god i det mellom og du er så flink til å drive med ballen, noen ganger så må du bare tillate at en spiller kommer til å miste ballen, i hvert fall når han er en høyrisk high reward spiller. Akkurat som Bruno Fernandes, han prøver på mange hero balls, ofte funker det, noen ganger fungerer det ikke, så noen ganger så må man bare tillate at slike ting kommer til å forekomme, da må man ha riktige rammer rundt han, og det har ikke Tuchel. Nei. Men det problemet er at jeg egentlig skulle ønske han tok mer, at det var ballene tapene han hadde med passninger. For jeg tror det hadde passet, funket bedre i systemet. Det er bare den å alltid skulle drible, som blir så mye balltap ved. Og han er jo en av verdens beste på det. Men derfor, med en gang, de kampene jeg synes han har gode, for eksempel mot Manchester United i gruppespillet, så han hadde en fenomenal kamp, og han styrte den kampen så bra. Men da hadde han så mye rom på midtbanen. Ikke sant? Det var så mye store åpne rom for han. Og hvis han gikk av en mann, så var det sånn, ok, nå har jeg 5 meter til neste, nå har jeg masse rom og plass, nå blir det så tett utenfor der, så føler jeg meg sånn, ok, bytt han ut på vingen, eller noe sånne ting, hvor på en måte, at han klarer å gå av noen, har en langsiktig effekt, for han har ikke den killer-ballen, som for eksempel Bruno Fernandes har, eller Florian Wirtz akkurat nå har, da. Det kan være litt på systemet og sånne ting også, men det er ikke noe sånn, haten på Musiala, det er bare en kul spiller, som jeg synes ikke i systemet, funker i det hele tatt. Nei, veldig, veldig interessant perspektiv. Det hadde jeg ikke tenkt. Hvis han hadde vært på crack, hvis han hadde spilt for Man City. Fy fader. Ja, selvfølgelig. Han har fått den på hver sin side. Med cutbacks, game, set, match. Ja, jeg tenkte på når du sier han på kant, Kasper, så tenker jeg litt sånn, ikke at det er den perfekte samlingen, men litt som Bernardo Silva på en måte, at Bernardo Silva også er veldig effektiv ute på kanten. Han er jo liksom... Bernardo Silva er jo sånn lowkey dritgod dribler. Han får ikke nok sånn kredit for god dribler. Ja, men virkelig, han beveger seg litt saktere når han dribler på en måte. Det er derfor det ikke ser like spektakulært ut som når Musiala dribler, men liksom, jeg tror det vil ha litt samme effekt som Silva på kanten, men jeg tror når Musiala blir litt eldre, han er fortsatt bare 21 år, at, liksom, at han vil lære seg når han skal gjøre ulike ting bedre, da. Og så ja, kanskje det ikke passer så godt inn i akkurat det spillesystemet her. Jo, da, når vi begynte å sammenligne han så mye med Wirtz, som var naturlig for å spille i samme posisjon, tok best klubb i Tyskland og er begge tyskere,
Og så var det når Nagelsmann flytta Musiala ut på vingen på landslaget, så følte det så mye mer at åh, jeg synes han ser bedre ut, men det kunne ikke gjort med Virt, så jeg synes han klarer disse sånn små rom, enkle passningene bedre. Så på en måte du fikk mye mer det beste ut av begge to da, på en sånn måte. Apropos Bayer Leverkusen, de vinner mot Union Berlin, som, by the way, Union Berlin har hatt en dårlig sesong. Vet du hvor mange poeng de er unna nedrykk? De er bare 7 poeng unna 17. plass og nedrykk. Det er ganske sykt. De har 29 poeng. Mainz, men de lå på nedrykk veldig lenge. De hadde en helt shit start på sesongen, og så har de hentet seg litt bedre inn. Ja, men, de tappte jo det første sånn. De hadde ikke en seier før. Eller sånn, mellom 3. september og 9. desember, så hadde, altså på over 2 måneder, så hadde ikke det eneste seier. Dere sa desember begge ganger, skulle jeg si. Det er bare 6 dager, men whatever. Jeg var i Leverkusen, er nå på første plass. 76 poeng på 28 kamper, 24 seire, 4 uavgjort, 69, nice 19 i målforskjell. En enorm sesong av Leverkusen, men vi har jo sagt alt dette før, så vi trenger kanskje ikke å si det nå. En tromme har vi slått. Ja. Og vi kommer til å slå på nytt igjen mot slutten av sesongen. Definitivt, I'm gonna... Dortmund taper mot Stuttgart, som nå gjør at Leipzig er foran Dortmund på tabellen. De har likt på poeng, men nå er liksom Dortmund utenfor topp 4. Det ser jo ut til at femteplass i Bundesliga blir Champions League, siden tyske klubber gjør det bra, men det, er liksom, det går jo frem og tilbake. Man kan aldri være helt sikker. Så det er dårlig. Men apropos Stuttgart, enorm sesong av de. Enorm sesong av de. Yep. Kjempe med deg, da. Mange... mye kule spillere. Spørsmålet igjen er sånn om dette blir en klubb som har blitt rivet fra hverandre, som tyske klubber spesielt har en tendens til å kunne bli. Ja, det stinker West Ham av Girassi, for eksempel. Om det gjør! Facts! Absolutt! Er det den mest forutsigbare overgangen? Og det å stinke West Ham, jeg stinker kebab. Så det er... Hvem tror forresten erstetter Paqueta i West Ham? Han er jo garantert på ut. Det ble for vanskelig å ta på sparket. Ok, det er godt poeng. Det var vanskelig å ta på. Albert Grønberg, kanskje? Albert Grønberg? Og Brighton, er ikke han Undav i Stuttgart? Det er fortsatt bare på lån, er det ikke det? Ja, han kommer tilbake neste sesong. Det er bekreftet, ja. Altså. Så det er jo spennende med Brighton. Da, jeg tror de i hodet hadde tenkt å selge Evan Ferguson denne sommeren. Får jo drit med penger, og så er det noe sånn, kanskje ikke får til det likevel. Nei, de får nok mindre for han nå enn de ville fått forrige sommer. I Serie A så var det... Vi glemte å nevne en ting. Mainz hadde et kjemperesultat for å fortsette kampen om å komme seg ut av nedrykkszonen. De vant jo 4-0, og nå er de bare 3 poeng bak Bochum. Så det er muligheter for at de kan holde seg i gang. Takk. Så håper det på Andreas Hanke Olsen sine vegne. Over til Serie A. Skår han ikke? For Mainz også, den fiddler seg. Første scoringen. Shoutout han. Over til Serie A, hvor den største kampen denne helgen definitivt var Roma-derbyet mellom Roma og Lazio, som Roma vinner 1-0, og så går Mancini bort og sveiver med et flagg som ser ut som et Lazio-flagg, men med en rotte i stedet for Lazio-logoen. Ja. Det er gøy. Veldig. Tammy Abraham er tilbake! Gratulerer. Yes. Er du... Han spilte. Ja. Hvor spilte han når han kom inn? Hvis han spilte sammen... Jeg så ikke matchen live, nemlig. Hvor spilte han når han kom inn hvis han spilte samtidig? Han spilte spiss. Så Lukaku dro utover? Nei, begge var spiss. Ah ja, ok. Greit. For en ansettelse De Rossi har vært for Roma. Altså sånn... Det er nå 3 poeng bak Champions League-plass. Hvis jeg klarer å hente inn det, hadde vært insane. Nå spiller de kjempebra fotball. Det hadde vært enormt. Ellers så slo AC Lecce 3-0. Juve slo Fiorentina 1-0 mix. Synes du Juventus er dårlig? Juventus er duki. Juventus er duki. Når du ser på dem, de er shit. Og nå har det til og med blitt anerkjent, fordi nå ønsker de å hente inn Thiago Motta som trener. Gir veldig mye mening. Han spiller veldig moderne fotball og mer... fulfilling for fansen å se på. Ja. Men ja, det er tragiske greier. Thiago Motta i 90. Men det er tragisk. Fiorentina burde ha hatt en score. Chelsea hadde en kjemperedning ene gang. Det er angrepet med Kjesa Vlahovic. De har jo null støtte rundt seg når de kommer på kontering eller kommer til sjanger. Det er bare triste saker å se på. Fun fact.
Kenan Yildiz er den spilleren som har solgt flest drakter av alle spillere i Juventus-laget. Det er ganske sjukt. Det er trist. Men tyrkere går hardt, da. De går bananas, ja. Tyrkere går hardt for gutta sine. Så. Det er ikke det sykeste med det. Men på hvem skulle solgt med han? Han startet å spille i går. Jo, men bare sånn. Det er tyrker. Men det er ganske vilt. Det er en god stat å dra frem, Mix. Nei. Hvor lang spill du har gjort mot Frosine, er det det heter, på Nederiksplass? Frosinone. Frosin høres ut som en dessert, liksom. Ja, med rosiner. Prøv fryste rosiner! Frosin! Det er det helt... Nei, det dropper jeg å si, men det er helt sikkert folk som... Hvor mange ganger på den episoden kan du si det dropper mange. Jeg å si? Mange. Det har vært mange. Det har vært to ganger i dag, i hvert fall. To? Jeg har telt i hvert fall tre. Jeg har telt tre, ja. Ok. Skal jeg si det jeg skulle si? Ja, kjør på. Jeg skulle si at frosne rosiner er sikkert en snack for folk som har lyst til å være veldig tynne, da, for å ta den snille måten å si det på. Wow. Eller, tror dere ikke det? Wow. Det liksom er sånn... Wow. Folk som egentlig ikke har lyst til å spise. Cancelled. Ja. Ringer Magnus Devold. Hallo, få han av fotballquiz-mesterskapet. Ringer Mats Hansen. Ja. Cancel han karen her, da. Mm-hmm. Men som du nevnte... Som for øvrig har falt av. Mats Hansen har falt av? Ja, tiden har dere å kalle ut influencer på Instagram. Var tidenes tidspunkt å være på Instagram. Hot take, men da han gjorde det, var han for gammel til å gjøre det, og nå er han i hvert fall for gammel til å gjøre det, så jeg gleder meg å slutte. Han var alltid, selv da han drev med det, og det var ok, det var morsomt, dritmorsomt. Men selv da var han alt for gammel til å drive og kødde med. Jo, men så, det gjorde det mer morsomt. Fordi to år gammel kar som skulle henge seg opp i sånne fester og sånn 20-19-åringer drar på. Bleke tennis og greier. Blir sånn for clout chasing. Han er jo nå gone clear, da. Er liksom programleder på Forræder og sånn. Han er clear nå, liksom. Han slår meg som fyr som holder foredrag også. Nå tar han inn tidens bag. Altså, han drukk han inn sånn 8 mil i lønn, ikke før 2022, liksom. Og han har jo solgt alle spillerettigheten sin. Jeg tror han chiller, ass. Jeg tror han gjør det greit. Der fant vi det også ut. Casper B. Pocket Watching. Jeg tror Casper bruker mest tid på å lese skattelistene av oss, hvertfall. Det tror jeg er ingen tvil om. Utenfor at vi liksom, når vi prater om ting sånn businessmessig, så er Kasper er på der. Inside information. Over til... Jeg vet hva du kjente. Hei. Jeg vet hva du kjente. Over til noen andre ting som har skjedd i fotballverden. Det var et ganske bra Old Firm derby. Det er sånn, jeg pleier å være litt sånn gassed over å se Rangers Celtic, og så når jeg ser på det, så dette er ikke noe bra fotball. Men det her var underholdende. 3-3, bra mål, intensivt. Det var en underholdende match. Fram og tilbake. Ja, det var gøy. Og et veldig, veldig bra mål av Rangers. Og så det siste vi må prate om er drama i Tyrkia. Fener mot Gala. Det kom ut før kampstart at Fenerbahçe skulle protestere og stille med U19-laget sitt. Så slapp de inn nesten med en gang, og for å fortsette protesten så gikk spillerne av banen. Sånn, ja, og Galatasaray vant av Supercupen. Sånn jeg har forstått det, så tror jeg denne protesten handler om det der voldsgreiene som skjedde mellom Trabzonspor og Fener. Det er det handler om, er det ikke det? Ja. Yes. Og det skjønner jeg godt, da. Eller liksom, hvis man skal protestere noe mot en klubb, så er det jo at er sikkerheten til spillerne en ganske fair ting å velge å protestere for, liksom. Så det er en forståelig sak, på en måte. Men har ikke Fener også vært mye som søker at de ønsker å finne seg en ny liga, og masse sånne ting også? Jo. At de... Da prater man at hvis dere ikke føler dere sikre her, gå og finn deres egen liga, eller start deres egen liga. Og de sendte sånn her, vi skal melde oss ut av ligaen, eller hva enn det måtte være. Kanskje sånn melde seg inn i Serie A. Og jeg vet ikke hvordan det er. Det hørte som bare noen lang reisevei for å spille mot Fasen. Det er sånn ting som både man skriver saker om, men aldri blir med. Men... Det hadde aldri skjedd. Det måtte jo vært Hellas i så fall, da. Liksom, det måtte jo vært et land i nærheten. Det kunne ikke... Det er ikke super langt fra Istanbul til Italia, liksom, men... Det er et stykke. I Norge så har Tromsø spillet mot Oslo. Ikke i år, da, men vanligvis. Jo, Koffa er jo i... Jo, da, greit da. Ja. Eller bare ta litt stikk mot enga her på slutten av podcasten. Har vi noe mer å prate om da, eller da føler jeg vi har dekket helgens fotball ganske bra? Jeg gleder meg så til i kveld. Når podcasten kommer, så er det i kveld. Arsenal, Bayern München
og Real Madrid City samme kveld på TV-skjermen. Jeg allerede i kollektivet så har vi, skal vi, har vi satt opp sånn at det skal være to skjermer samtidig. Se på. Jeg gleder meg så mye. Jeg gleder meg allerede i podden på torsdag. Kjempegøy. Min dark horse bet denne uka, på fredag kommer da, er at jeg tror at Leverkusen taper mot West Ham. Det er ikke en gæren spådom, altså. No way. Det er forståelig. Det er forståelig. Og apropos å se på Champions League, hvis du har lyst til å se på Champions League sammen med oss neste uke, så er det billetter til liveshowet vårt på Karls, er i beskrivelsen. Der er det Atletico, hvilke kamper er det som er på denne dagen? Det er Barca PSG. Og Atletico Dortmund? Atletico Dortmund, ja. Mm. Så, billetter i beskrivelsen, folkens. Hadde vært veldig hyggelig hvis dere kom. Og med det, så tenker jeg vi sier takk for i dag. Hyggelig å spille en podcast med dere, gutter. Hyggelig å spille en podcast med dere også, gutter. Ja. Ja. Ok, ja, men det er greit. Hvis dere er på YouTube, veldig gjerne like, abonner på kanalen. Hvis dere er på nederplattformen, veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger, og gi... 5 stjerner! 5 stjerner. Og så snakkes vi igjen på fredag, folkens. Chattes! God avslutning! Chattes.